jeg ble, what, hva skjer nå? Altså, jeg får ikke til å springe fra en gang, ja. Ok, så hjertelig velkommen skal være til min kanal, mitt navn er Norvin, og i dag får du igjen tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi er inne på Hypixel-rat nå, og det er evigheter siden vi har spilt The Walls, så vi skal rett og slett velge en klasse her nå. Det har kommet en del nye klasser til det her, som Hunter og Pirate og Squid, Pigman og litt andre ting. Jeg tenker at jeg vil være en Archer. Da vil være Skeletten kanskje som er den riktige klassen for meg, hvis de har den klassen der. De har Hunter kanskje det. Ok, det må jeg unlocke. Skeletten eventuelt, Skeletten. Ok, supert. Da tror jeg vi bare hopper et chat inn i en i en match. Og så starter vi veldig snart. Så da har vi endelig startet. Vi er inne på mappet som heter Forsaken akkurat her nå. Vi har fått en del, vi har fått utdelt en del andre ting her som innebærer i denne Skeletten class. Vi skal ta og gå ned i minen som er borte her, tror jeg. Den er sikkert borte her. Den er sikkert borte her, og det er på bare tullet her nå. Jeg tror jeg gjør det. Den er her, vet du. Den er her. Jeg skal i hvert fall skru på brightnessen. Den er på full. Da, ok, men det tror jeg skal gå veldig fint. Skal vi bare ta alt armene som er her, og så skal vi ta og smelte oss til noe mer iron, noe mer litt armor og sånt etter hvert nå. Så tenker jeg det at veldig snart så er jeg tilbake på nytt igjen. Det er kanskje ikke så veldig alle verdens artigste å se på at jeg står i mine etter år og sånn. Har ikke så veldig, veldig mye å snakke om heller. Men det går fint. Det gjør det. Vi er tilbake snart. Alright, så vi er opp igjen fra gruva. Vi har en del ressurser akkurat nå. Vi har en del ting vi skal smelte om. Skal faktisk ta og plassere det ut her. Skal ta og lage en del furnaces. Så skal jeg bare plassere helt tilfellig utenfor her igjen. Sånn, og så fordeler jeg dem her på 4. Altså kullet på 4, samme med ironet. Sånn som vi har her. Og så er jeg egentlig bare vind på det. Til vi får oss, det her, til vi får oss på oss armoret. Uansett, vet du, jeg skal ta og lage en liten sånn blokkering foran inngangen her. Men først da trenger jeg en øks, for da kutter jeg hele, eller hugg ned blir vel, mer sagt, det hele det treet her, for å lage en liten sperre, sånn at det tar lengre tid for fiendene til å komme seg inn til der hvor vi er. Så selvfølgelig en vanlig blokk, den er jo det enkleste å bryte gjennom. Det er veldig enkelt å bryte gjennom, i alle fall sand eller dirt. Og cobblestone for så vidt, for alle sammen går jo med det. Så tenker jeg at hvis jeg gjør om alt det her til slabs, så har jeg en veldig sånn stor følelse på at det tar lengre tid for at de kommer seg gjennom. Selvfølgelig kan de bare blokke seg over, men jeg tror slabs er den riktige blokken for å bruke, for at jeg skal bruke lengst mulig tid på å komme seg gjennom. Selv om den klarer å skje gjennom slabsa, men det har ingenting å si. Det som har noe å si er at de ikke kan komme seg gjennom. Så skal vi se her nå. Vi har woodplanks her nå. Vi tar og lager oss en del. Vi skal ta oss og fylle opp hele syndrommet vi nå. Ok, det kan vi tydeligvis ikke bytte på vi. Ok, da gjør ikke vi det. Åh, herregud hvor synden vårt. Så skal vi fjerne gresset her. Det fremste laget her da, så skal jeg ta og plassere slabs her. Her går ikke annet å plasse faktisk. Jeg kan heller ikke gå ut herifra. Ok, ja. Jeg tykker alt som går ut med en øks da. Det kan godt være at det er folk som gjør det, men jeg tror ikke det. Nå spiller jeg faktisk på 1.8 tror jeg, så det går fint. Det gjør det. Hvis jeg tar og jeg kan vise hva egentlig jeg tenker. Hva er basically hele hovedtanken med det her? For at jeg bruker jo slabs her nå jeg bruker slabs her på bakken, først og fremst. Skal jeg ta vekk det her først. Det var ekstremt hvor lang den veggen her var. Det var ekstremt hvor lang den var. Tror ikke den var så lang. Jeg visste den var lang, men altså, herregud, så lang, det visste jeg. Jesus. Det var liksom, damn, this thing is long. Så noe sikkert kanskje. Så, men uansett, vi er snart ferdig med det første her nå. Så når jeg gjør meg ferdig her nå, sånn, så begynner jeg på et nytt lag, og da begynner jeg på å gå over her igjen.
Og så blir det over her igjen, og da er det en sjanse, og det her tar jo lang tid å ta, gå gjennom, hvis du skal stå her med bare hånda di. Så det er hele hovedtanken bak den hele operasjonen, eller den veggen, eller sperringen, eller hva du inn vil kalle den her. That's the main point, or the main action. Så det er cirka 4,5 minutter igjen til veggen dattene, og da er vi vel veldig snart tilbake også. Og som kron på verket så la det også en liten trapp opp hit, og så var det enkelt for spillerne å komme seg over. Jeg ser at det er jeg som har lagd alt det her. Vi skal ta ut alt av iron og det verste som vi har i furnacen, eller i ovnen vår. Oi, nei, ok, jeg tror det var fiskestang, men det var ikke. Så nå gjenstår det å lage det her armoret, som vi skal ta og fighte med. Må vi også ha hjelm og sverd. Må også ha hjelm og sverd, sånn. Det er det riktig å si. Jeg kan jo bytte den her da, det kan jeg gjøre. Sånn, der vet du. Skal vi ta på oss armoret, så skal vi bare flytte her inn her, sammen med det her. Og hvilken plan skal ta med inn. Stone axe, jeg er ikke så veldig greit på det, men i alle fall, vi har det viktigste her nå. Vi har det, flytt den her dit. Så kan jeg bare gjøre sånn her. Ok, supert. Power igjen, ability, barrage, fire and explode arrow that deals up to 5 damage to nearby players. Ok, så det er jo supert. Nå dette ned om cirka et halvt minutt. Det er 10 sekunder igjen til dette med et halvt minutt. Så da står vi på her og bare venter til fight mot andre lagene. 8 sekunder igjen, og vi tar på headsetet. En ting som jeg alltid glemmer er å bruke headset. Jeg er egentlig ganske sånn glad i å ikke bruke headset. Fordi at jeg synes ikke det er så veldig sånn... Ikke at jeg ikke synes det er komfortabelt, men liksom jeg synes det er mye mer deiligere å ikke trenge å bruke headset. Så han bygger seg over dit. Det er egentlig akkurat som planlagt. De fighter til midten her, noe som andre er tullinga. Jeg husker ikke å bry meg så veldig stort om det. Vi bare kjører inn med eneste gang. Ok, de har blokket ut der, dem, ja. Vi som er blå laget, ja. Det er vi som er blå laget. Da tar vi og knerter dem som er her. Hva som er foran. Her er rødt lag. Skal vi se om vi får treffe den. Herlig. Vi kjører på. Han har demonsverd, vet du. Han har demonsverd. Ok, kom igjen. Nå er fight. Ah. Jeg ser at han har overtaket på meg, så han har det. Han har masse liv. Men det er vi som også klarer å treffe henne, for vi får litt sånn speedboost. Wow, nå kommer han. Kanskje vi klarer å forvirre den. Han har bedre ping med, altså. Han er nærmere... Ja, han er i alle fall nærmere... Altså, jeg har ganske dårlig ping, altså, når jeg er her. Når jeg er der hvor jeg er nå. Nå skjønner jeg noen her, da. Får vi ta den. Kom igjen. Kom igjen. Kort nav. Ny krig, altså. For ekstremt kraftig han han var. Det er bare, altså jeg klarer nesten ikke å snakke engang, for de er så kraftige. Han slår jo bare som en annen dulling og bare klarer å ta ned neste til et lag. Han har masse drikka og hele pakka. Det er jo superskummelt egentlig. Prøver å kjøre på å ta ham også. Grønn lag, ikke vi. Vi er blått lag. Tok vi den der, supert. Da får vi noen andre greier også. Vi er blått, som sagt, og vi fikk... Ja, jeg fikk litt armor, ja. Supert. Trenger vi egentlig, eller mangler vi egentlig bare et sverd, men jeg tenker at vi har bua våre, som gjør en del skade. Tenk at vi utnytter den og bruker å sky et andre. jeg føler ikke... Altså, ja, ok. Jeg føler at jeg er ekstremt dårlig på å skyte, altså, når vi kommer hit. Kjem til det her. Da må vi bute seg på. Supert, får jeg dem å prøve å ta med andre an det. Altså, jeg har ikke noe sånn spesiell strategi for alt det her. Jeg har ikke det. Jeg prøver egentlig bare å klare å hunte andre an. Eller hunte andre. Det er faktisk en edderkopp, da. Det var faktisk en edderkopp. Her lå det masse annet stasj også. Det var sikkert ikke noe mye som helst her der. Det gjorde ikke det. Det som er populært i dag er jo at, eller det som er populært på det spillet her, er at folk faktisk får sverd. Altså, oi, hva skjedde der? Der ble jeg bare helt låst til... Jeg ble, what, hva skjer nå? Altså,
Jeg får ikke til å springe frem igjen, altså, det liksom... Så mye, liksom. Ok, men da blir det ganske vanskelig hvis jeg ikke får muligheten til å springe fra dem. Altså, hva blir det jeg skal ta oss og gjøre da? Det blir jo egentlig ganske artig å finne ut. Nå er gul som herjer og holder på å tulle her da, som vanlig. Blodene er jo her dem også, selvfølgelig. Men det er jo gulene som er på tulle og har mest kontroll. Jeg har ikke en sjans på dem her ellers. Det tror jeg ikke. De har mye oppe, altså. De har det. Altså, vi har jo to bars med hjertet. Det er mange som går rundt og holder på å herje. Og vi... Og jeg er en av dem, og jeg er en tulling uten armor. Det er kanskje det dårligste man kan gjøre, sikkert. Og så er jeg kanskje litt heldig om jeg finner en chestplate i nyhåndet. Jeg vet ikke. Jeg har ikke helt greia på det her, da. Jeg har ikke det. Jeg skal være så ærlig å si at jeg har egentlig ikke så veldig stor greia på det her. Jeg bare prøver å komme meg litt fram og tilbake og bli litt snik. Men her kjører jeg på. Kjem jeg bare inn her, altså, jeg er glad. For da får jeg til å ta litt skade på Widderen her. Widderen er sikkert her, siden der, ja. Siden at den der ikke er her. Igjen. Han har det. Det er en her som prøver å fighte, og der døde vi, men skadene i alle fall veldig masse. Vi tok oss og gjorde det. Det er, altså, de har veldig dårlig beskyttelse på Widderen sin. De har bare en, og han legger ganske masse, eller hun legger ganske masse, så jeg tror vi har en ganske stor sjanse på å klare å få ut det gule laget nå, så det var ganske enkelt å komme seg inn, og det var ganske enkelt å komme seg ut. Det var ikke veldig stor motstand. Så det, vi bare prøver på det. Vi bare går og gjør det samme. Bare prøver å ødelegge og ta ned videoen deres. Skjer at de gule lager som er etter meg. Det er ikke så veldig greit på. Jeg er ikke greit på dem som er etter meg, altså. Skal vi se, er de etter meg? Jeg vet ikke. Der er de, vet du. Han tror ikke jeg når sånn en til. Wow, han bare kommer rett og slår meg. Au. Spar meg. Halt etter igjen. Nei, ja, ok, det går ikke. Was hugged too hard by sub for scrub, faktisk. De har i alle fall, de vet hva de driver på med. Det er ikke noe tvil om. De har en anelse på hva de driver på med, de spillene der. Go Assault, det er veldig mange som sier det. Kanskje det som er beste, jeg tror ikke at Hunter er den beste klassen her, egentlig. Vi skal ta oss og prøve noen andre klasser etter hvert som tiden går. Vi skal sikkert ta oss og spille litt mer Walls etter hvert også, så... Så Hunter, det tror jeg nok er litt... Det er ikke så mange som bruker det. Men jeg tror det er... Jeg synes altså... Klassen Hunter er det artigste klassen å bruke. Siden at da får jeg bruke bil og buer og pakka, og Eden og armor, så ligger det jo basically her. Det gjør jo det. Det bruker jo å ligge her. Men det som ikke ligger da, det er jo sverd og sånn, ja. Men det... Så det er litt, egentlig litt trist. Så bare slår jeg dem, og så stikker jeg dem. Clear PvP. Ja. Vi stikker av. Nå er jeg greit på å ta Widderen vår. Og der! Nei. Widderen vår er stødd. Sånn den første, jo. Jeg trodde vi hadde overtaket, eller pakket. Vi hadde jo sikkert det. Nå skjemmer hele julelaget meg. Ok, vi bare spring. Au. Vi bare spring. Har ikke sjans. Vi er død. Au. Nei. Det går ikke. Det kan ikke springe frem. Det går ikke an å springe frem. Det gjør ikke det, altså. Det går ikke an å springe frem. De har en eller annen klasse som er god nok til det her. Men uansett, vet du. Jeg må si tusen takk for å stå videoen her. Jeg vet ikke om det var så veldig underholdende å se på at jeg er så... Kan jeg si god? Nei, jeg kan ikke. Jeg vet ikke om det er så veldig underholdende å se på at jeg er så ufattelig dårlig i The Walls. Men jeg har det veldig artig. Jeg koser meg når jeg spiller det. Selv om jeg er ganske nådeløs og ganske sjanseløs. Mot dem jeg spiller mot.
Men uansett, jeg koster meg kjempe masse. Håper virkelig du gjør det også. Samme sett, tusen takk for å se på videoen her. Ta gjerne å legge en tommel opp. Ta gjerne å kommentere. Ta gjerne å abonner. Ta gjerne også å fortelle videoen til andre. Hvis du liker en liten noob som meg, i hvert fall i The Walls. Eller hvis du ikke likte den, så gjerne ta og si meg kritikk. Kanskje ta og si hvilken klasse som er lurt. I alle fall for meg som er nybegynner, og så videre og så videre. Så da må jeg også si tusen takk noen gang. Ta og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Linket i beskrivelsen og skjer meg på skjermen akkurat nå. Så får du ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.